Et eksempel, eller noen eksempler på Pythagoras, hvordan den kan brukes. Her har vi en trekant. Vi kan se at den er rettvinklet, fordi det er markert at det er hjørnet her. Det er en rettvinkel, en 90 graders vinkel. Vi kan se at katetene er 8 og 4, for det er de to korteste sidene. Og det er alltid sånn at i en rettvinklet trekant så er katetene de som kommer bort til den rette vinkelen. Så, ok, vi skal finne ut hypotenusen her. Vi vet at det er en hypotenus her, fordi det er en rettvinklet trekant, og det er den lengste. Da er det greit å skrive opp denne Pythagoras-setning. Bare sette opp A i andre pluss B i andre. Er lik C i andre. Og så må en huske på at C er den lengste lengden. Og A og B, det er katetene. Så kan vi fylle inn. 4 i andre pluss 8 i andre. Er lik C i andre. 4 i andre, det er 16. 8 i andre, det er 64. Og C i andre, det er den ukjente lengden. Jeg synes det er greit å få den ukjente lengden, eller den bokstaven vi skal løse ligningen med hensyn på venstre side. Så jeg kan godt bytte plass på sidene her, så skrive C i andre. Er lik 16 pluss 64. Hva blir det? Jo, 4 pluss 6, det er 10. Pluss 6 er 70, pluss 1 er 80. Så C i andre, det må være 80. Og hva er da C når C i andre er 80? Og så, hva må ganges med seg selv for å få 80? Det har vi en operasjon for å finne ut av, nemlig kvadratrot. Kvadratroten av noe i andre, det er noe, eller kvadratroten av C i andre er C. Og kvadratroten av 80, det klarer ikke jeg å regne ut i huet. Da må jeg ha kalkulator, skal vi se. Det ble 8,944. Og det gir jo mening, fordi kvadratroten av 81, det er vel 9, siden 9 ganger 9 er 81. Så 80, da får vi kvadratroten av 80, det er litt under 9. Så det ser greit ut. Skal vi se, oppgave B. Her er det vel en katet som er ukjent. Men det er fortsatt snakk om en 90 graders vinkel her, så det er en rettvinklet trekant. Men la meg skrive opp Pythagoras igjen. A i andre pluss B i andre. Her lik C i andre. Fyller inn. Ok, hypotenusen her, den lengste, det er 5. Da vet jeg at C skal være 5. Da blir det 5 i andre her. Og nå kan jeg jo velge om jeg vil kalle den siden her for A eller for B. Men ja, la meg kalle den for B. Så jeg lar B være lik 3. Da får vi 3 i andre her. Og så er det den ukjente siden som jeg kaller da for A. Så jeg står igjen med A i andre her. Og vi regner ut litt. A i andre pluss 3 i andre, det er 3 ganger 3, som er 9. 5 i andre er 25. Og da kan jeg skrive A i andre her. Er lik 25 minus 9. 25 minus 9, det er nesten det samme som 25 minus 10, som er 15. Men jeg har ikke trukket fra fullt 10, så jeg har bare trukket fra 9. Så det må vel bli 16. A i andre er lik 16.
Og hva må ganges med seg selv for å få 16? Jo, det er vel 4. Du kan skrive kvadratrot her og en kvadratrot her. Da får vi kvadratroten av i andre, det er a. Og kvadratroten av 16, det er 4. Så da er den kateten 4 lang. Neste oppgave, skal vi se. Eller neste eksempel, kanskje. Her er det snakk om, er denne vinkelen her 90 grader? Det er ukjent. Hvis den er 90 grader, så er jo det her en rettvinklet trekant, men det vet vi ikke enda. Men vi kan bruke Pythagoras til å sjekke det. Hvis 7 ganger 7 pluss 8 ganger 8 er lik 10 ganger 10, så er det en rettvinklet trekant. Så la oss sjekke det. Jeg skriver opp igjen. A i andre pluss B i andre er lik C i andre. Og så skriver jeg rett og slett spørsmålstegn bak. Er dette sant? Jeg velger å kalle A for 7, eller at A er den kateten her. 7 i andre pluss 8 i andre er lik 10 i andre. Det er fortsatt et spørsmålstegn her. Vi vet ikke om det her er sant. Det er det vi skal sjekke nå. 7 i andre, det er 49. 8 i andre er 64. Og 10 i andre, det er 100. 10 ganger 10 er 100. Er det sant? 49 pluss 64. Er det lik 100? Kanskje det er lettere å se det hvis jeg skriver 50. Jeg kan legge på 1 på 49 og skrive 50. Så kan jeg trekke fra 1 på 64 og skrive 63. Er det lik 100? Og så, jeg vet at 50 pluss 50 er 100. Så 50 pluss 63, det må være mer enn 100. Så svaret her er nei. Det er ikke sant. Og da er konklusjonen at denne vinkelen her er ikke 90 grader. Så trekanten, den er ikke rettvinklet.